Cristian, 1-2. Med sin engasjerende og dyktige dirigent Kristin Groven Hovbo. Den første det Stasen som står for. Så kommer Dusjlaget med sin egen avdeling. Og så avslutter vi konserten med at Stasen og Dusjen vinner det på slutten. Som dere alle har skjønt nå, så vi allerede i gang. Med konserten, og det på tide å gå videre i programmet. Jeg skal snakke ikke så mye, men litt innmellom, så du skal få vite hva jeg skal spille. Det neste stykket var skrevet av den engelske komponisten Gustav Holst. Det skrevet i 1909, og det første satsen fra hans første suite for militære band. Thank you.
sang er hentet fra den vakre svenske filmen Så som i himmelen, som sikkert mange av dere har sett. Det har jeg gjort med Nora og Vester og sånne filmer også. Solister her på Baraton, Peter Museus og Knut Lundqvist. Her vil vi også få første gang med på stiftende kjennskap med Vester Aker. Thank you.
ferdig med vår første avdeling. Nå skal vi bare fokusere videre med det. Thank you.
av de store effekter når vi kommer litt høyere opp i kirkerommet. Og nå har vi kommet dit hvor vi, som jeg sa innledningsvis, virkelig skal gjøre det sammen. Musikk av de største komponistene, og kanskje noen av det vakreste disse komponistene har skrevet. Det første innslaget i denne avdelingen er A.V. Berum Corpus, som har skrevet av Wolfgang Amadeus Mozart. Om A.V. Berum Corpus sies det at dette kanskje er det vakreste stykket musikk som noen gang er kommet. Stian er nå tilbake igjen på dirigentpulten og er klar for å lede både kor og orkester. Mine damer og herrer, fra denne operaen selvfølgelig slaget.
Thank you.
stor glede, og det har vært moro å spille for dere i kveld, og håper at dere har hyggelig dere minst litt mye til sammen. Da både Dusjen, Stasen, Kristin og Stian